først og ser. Se på den. Ja, nei, ta tida di. For all del. For nå er en ny sang om feite Kåre. Feite Kåre. Enjoy. Ja, feite Kåre er det du kaller en gris. I kontorstolen han sitter først og slapper han en fis. Han sitter foran PC-en sin, han er et null. Han klør seg litt i ræva, navlen full av pottet kull. Det lukter gamle pizza-biter når Kåre driter. Ja, han feite Kåre sitter foran PC-en hele dagen og spiller World of Warcraft, det er det eneste han kan. Og feite Kåre reiser seg, så skal han på dass. Heller labben ned på Rimi for å hente seg et lass med potisbrus og pizza. Feite Kåre. Ja, feite Kåre er en artig liten mann som på ræva si kan sitte mye